Ja, hei hei folkens, og velkommen tilbake til Brexne Stream. Vi fortsetter der vi slapp i fra forrige episode med Star Wars New Hope. Så da er det bare å henge med. Oi, oi, oi. Den går hardt for seg. Åh, det hadde vært deilig å ha hatt en sånn magnetgreie som sugde til seg de stønsa eller de pengene der. Men det får vi mobbe på at kommer etter hvert. Specifically the control room just up there. Ok. Så vi må det. Ja, men nå er det bare å gå på da. Oi. Alle dager kjører her, da. I was supposed to report to the control room, but this stupid door is on the fritz again. Where's a maintenance droid when you need one? Sånn, nå får jeg litt mer lyd der. Jeg kan velge der eller der. Da er det bare å jobbe. Jabba på, vet du, R2. Slik, slik. To like. Ja, da får vi kanskje opp den der dumme døra. Nice. Den står et eller annet bort her. Kanskje det er en sånn, en av de brikkene vi skal ha her borte. Ja, det var ikke greit å gå da med en. Heller ikke den veien, da. Nei, da... Da er vi jo her ute igjen. Pelle de pengene der vel, og så... Her er det bare å stikke videre i oppdraget. Hva er det du har på hjertet? Chewbacca and I shall wait here until you secure a path to the control room. Fewer Wookiees roaming around, the less attention we'll draw from the Empire. Oh, oi. Jeg kommer ikke ned der, nei. Ja, men da er det jo inn der, men jeg må sjekke ut der først. Nei, det var en blindgate, eller? Du fikk jo penger av å gå der, men... Eller stunts, men ikke noe mer enn det. Så jeg kløpper det nok ut, ja. Det er veldig lett å vite hvor du skal, men det er litt ærlig. Thank you.
Se der, da. Well, hello there. What can I do for you today? He says he has found the main controls to the power beam that is holding the ship here. I must go alone. The Force will be with you. Always. Princess, she's here? Princess? I'm afraid she's scheduled to be terminated. But we've got to do something. We'll meet you back at the ship. Go! Goodness me. All turbo lifts and primary doors are offline until the rebel intruders are found. Hey. You're our prisoner and we're taking you to the detention center. Got it? Because we're gonna rescue the princess. That's why. You don't have clearance. Back off and do not come through here again. We're on high alert due to reported intruders. Power to all turbo lifts has been shut down until you imbeciles find those rebels. What did that for? If I bang my head one more time in this helmet, I'm joining the rebellion. I swear. Nothing to see here. Just transporting this dirty Wookiee to his cell. We're right there. Kan sikkert bygge noe her, eller? Nei, vet du. Hør da. Knappar. Flytter du da? Ja, flytter Shibako. Ja, men kutt ut da. Du kan stå her borte. Ja. Tusen spenn. En gullkloss, eller en Lego-kloss. Alarm. Finally, cover me for 2 minutes while I use the refresher. Just keep going on about the intruder. We gotta find a way of telling all the troopers to stand down. Well, they ain't gonna listen to us. Nå klær jeg oss ut, da. Oi.
Det var kanskje litt feil. Tror jeg. Sitt. Nei. Jeg trykket feil knapp. F. Får vi bygge noe? Ja da. Ble alle delene nå. Der. Han ser klisslik ut. The intruders have been found and are being punished for coming on our moon ship thingy. So everyone can start using the elevators again. You heard Lord Vader. Let's get these back up and running. The turbo lifts are back on. Let's get to the canteen before they run out of trace again. Det er mic 5 på den. Det funket den. Negative. We have a reactor leak here now. It's locking down. Large leak, very dangerous. Who is this? What's your operating number? My number is 2464. Yeah, 2464. 2464? That's my operating number. Are you pulling my leg, pal? You some kind of spy or some kind of rebel infiltrator? I ought to report you to. No, I assure you, I'm no rebel spy. Well, I don't believe you. I'll ask you one last time, pal. What is your trekant, runding, firkant. You need new towels? What's going on? Look, I'm gathering a squadron coming up there right this second. No, no, sir. We'll bring the towels to your room. Just relax. Hello? Eller hva slags merke det der i midten var, men det funket da. Skjønner. Skal vi prøve det andre våpenet da, eller? Bazooka! Det må vi ha. Shit, da. Det er ikke bazooka. Det er noe bedre. Den ble brukt for fort, da. Vi får noe verre. Det får gå. Nei, vent da. Aren't you a little short for a stormtrooper? I'm Luke Skywalker. I'm here to rescue you. Hey, come on! Can't get out that way. This is some rescue. Into the garbage chute, flyboy. Get in there, you big furry ho! I don't care what you smell. What an incredible smell you've discovered. It could be worse. It's worse. 3PO! Come back, 3PO! Hypusk. 3PO! Where could he be?
følger jo med, da. Look out! What is that thing? Nei. Wow, get it off. Get it off. Skyt på mine egne venner, vet du. One thing for sure, we're all going to be a lot thinner. Nei, vi bytter. Det går for sakte. Nei, vi drepte Chewbacca. Hvor det der dumme øyet hele tiden nå? Close. Wow, selvfølgelig. Hæ? Ok. En siste. 3PO, do you copy? 3PO, come in! Hey, there are come people in. Down here, you know. We have to stop these walls. Let's build something to jam them. Ja, det var super. Comlink? Oh my! I turned it off. Curse my metal body, my poor master. Rapio, we're all right! Hey, open the pressure maintenance hatch on unit number 3263827! Oh, whoa. Thank the stars on it! Wait for me! Seen that new VT-16? Yeah. I'm sorry to bother you, he just... What was that? Nah, it's nothing. Maybe it's another drill. Come, my friend. You must be sure. silent. En drill. Er det mulig? Free play unlocked. Stans, en, to... Oh, i hvert fall to da. Det er fremdrift. Eller fremgang. I hvert fall to. Kom igjen. Ingen! Nei vel. Ingen der over. Det var dårlig. Chewbacca. Jo. Det var jo en lang og unødvendig gang, egentlig. Jeg var borte og her.
is it, my little friend? He says the tractor beam controls are just up ahead, but we will need to bypass some security to get there. Okay. Nice. I mustn't be seen. My Jedi skills should be of assistance here. Should look at installing safer access. A presence I have not felt since. No, that wasn't it. Yes, that's... No, I don't know. Aha! I've been waiting for you, Obi-Wan. We meet again, at last. The circle is now complete. When I left you, I was but the learner. Now I am the master. There she is. You came in that thing? You're braver than I thought. Nice, come on. Her er det yoga på høyt nivå. Blast dem. Det var ikke blæstere nå. Falcon has to be around here somewhere. Pim, pim, pim. Jeg vil ikke rette å bare ta dem, tror jeg. Der, vet du, fikk vi opp døra og greier. Det blir bra. Og da er det bare å rusle på. Ah, I'm allergic to Wookiees. Deal with them, troopers. Allergiske. Ja, det er jo leit. Nei, det var bomber, ja. Hva er det jeg egentlig så etter? Kan vi poste her, eller? Ja, bare flømmer. Oi! En av tre. Oi! Shummy! Kanskje skal jeg hjelpe han med Chewbacca's. Chewbacca brun saus. Å, han tålte ikke mer enn det lille der, nei.
Okej, ändå. Bygg upp en. Så då. Det är som ska spela efter mig, vet du. Sånn er jeg klar for neste mann. Bare å fighte her. Dave så mye som lagt en finger på Falcon. I'll bring down the Empire myself. Han, you copy? We can't get this door open. We're gonna need your help. Copy that, kid. Han hadde lunsj, jo. Skjønner at den blir stressa. Let's just smash it. This'll get the door open, somehow. Are we in there? No. Awesome, yeah. Pjom, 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 pjom. Da vet du, da kan vi fortsette. Eller vi. Troopers, stop them at once! Ja, forresten, folkens, grunnen til at jeg ikke får lagt ut filmene noe særlig fort, det er fordi at når jeg prøver å legge dem ut på YouTube, så får jeg opp feilmeldinger om at det er visse musikksnutter og sånne ting som er private, eller sånn, hva skal jeg kalle det? Sånn, YouTube lar meg i hvert fall ikke få legge det ut sånn som jeg tenker. Så da må jeg kutte vekk det, og da må man laste hele filmen eller episoden på nytt, og da tar det et par ekstra dager, for da skal man fjerne den musikksnutten, og på min første opplastning da, så var det, hva var det? Det var, ja, tre musikksnutter som var feil. Og hver og en av de tre musikksnuttene var liksom på, nei, 2-3 sekunder og sånne ting. Det er helt lattelig, så nei, så det måtte den ha vekk da. Skjønner ikke at det ikke er sånn streamer-option på det spillet her, hvor man kan velge at sånne låter og musikksnutter ikke blir tatt med. Eller ikke at jeg velger å ikke få dem med for å ikke måtte ha det der styret med YouTube da. Men det er i hvert fall ikke, det har ikke kommet en oppdatering eller en option på å velge noe sånt. Rebels will disable an imperial force field. Nej, jag måste ha hjälmen då. Där. Sånn då. Nej, men då kan vi ta den kontrollen här ute först. Yes. Den här nere då, vet du. Den kan vi ta då. Ska vi se, höjre, upp, ned, ned. Høyre, opp, ned, ned. Oh yeah, da får vi den.
Woohoo! Er det noe mer sånne små ting vi skal røske med oss? Nei. Men, nei. Her er det mulig. Men da, upgrade. Åh, bygge 25% fortere. Det er nice da. Åh, det er deg. Den tar vi. Nei. Hvorfor ikke? Åh, men kanskje jeg oppgraderer nedover først. Og jeg har alle tre på toppen. Så får vi ta den. Ja, da har jeg ikke råd. Åh, er det mulig? Ja, ja. Men da får vi bygge oss lengre ned. Men der er i hvert fall den der magnetgreia som jeg snakket om tidligere. Hva er koden her? Det er høyre, høyre, venstre, ned. Høyre, høyre, nei! Jeg sa jo høyre, høyre, venstre, ned. Nå skal jeg gi meg denne nøkkerne. Inselming. Skal vi se, hvor skal vi levere den da? Vi skal levere den her nede, naturligvis. Den der var litt irriterende. Men det får gå. Nei, vi må ha R2-D2. Nei, vi tok den jo. Ah. Nå spawner man bare tilbake. Har ikke du... Åh ja! Nå kan vi... Good luck, og sitter jo på, så det er en av de... Ja da, det er den tredje. Digg, da har vi to av de delene der. Håper vi får alle fem, da. Nei, det spørs. Vi får se. Ben? How is our weak old man? If you strike me down, I shall become more powerful than you can possibly imagine. And R2 is still intact. It's not over yet. Oh, mangler han siste.
Där fick jag få två. Det är väl en slags skyteting vi lager då. Kanske det här skyter till våpen. Nej, pipa vart, jag vet inte. Det kanske är bara en sån minibyggning, sån som den plejde att vara för. Utan något... Åh! Oh. Vad då? Oj, den här var synsikt sensitiv. And what information is that exactly? The technical readouts of that battle station. I only hope that when the data is analyzed, a weakness can be found. Sounds complicated. Not what I signed up. Wow. Nej, jag skulle kanske vänta så de fick snacka färdigt då, men... Styr jag nog? Nej, han bara laster då. Tror jag. Är det igen? Jag tror det var den. Great Temple. You look bored. Come learn some new stuff. Welcome. It's good to see you're still alive. Please, hurry to the command. The generals are eagerly awaiting those plans. Right this way. They're waiting for you inside. The princess is here. Everyone, look busy! Look busy. Han har ikke en dritt å gjøre, altså. Åja, derfor han autozooma på den. Jeg prøvde egentlig å skyte den her. Hva skjer nå? Det er tidsgreie. Ok, vent da. Resta. Hvor er siste? Skal vi si? Ok, vent da. 1, 2, 3. Vi må finne den siste. Ta den da. Der da. Hvor skal vi ha den da? Hvor skal vi legge kortet nu da? Der. Oh yeah! That's my kloss. Look at my kloss, it's amazing. Yes, fikk vi nye vinger, for å si det sånn. Eller kan vi kjøpe oss nye vinger? Sånn, den der trengte vi ikke. Det var ingen som sa det til meg. Men hvor er den fjerde driten? Skal vi se. Der. Noe sier meg at vi skal stå her oppe når vi skyter på det. Fordi da kan vi nå den. Vi kan nå den. Vi kan nå den. Der ja! Der er den fjerde, vet du. Så det var lurt å gå opp her. Ikke rart jeg ikke fant den da, der nede. Jeho! Alle er glad for det.
Jeg husker tilbake når jeg hadde bare én, jeg. Nå. Nå er jeg 17, liksom. Så høy 18. Jeg har fortsatt over 1000 igjen, men... Ja, nei, det får bare bli med tida, det. Hvem er det som skyter sånne der gule greier mot oss? Der er hovedoppdraget, altså. Ja. Hvordan får vi opp den da? Pop. Skjønner. Hvilken gren er han bipopperen da? Åh, ja, vent da. Kanskje det må bare bla ned her? Oh, 30.000. Åja, det er oppdrag for å få forskjellige folk, men det var jo den jeg skulle ha. Sånn, og så er det... Var det han som kunne åpne? Nei. Her er bare bipopper. Sånn igjen vil si... Nei, men da. Nei! Den... Ekstra, da har vi ikke noe. Alle karakterene. Han kan vi prøve. Han var stilig, da. Han tar vi. Det skulle vært sånn at den bytte automatisk. Hvor er R2-D2 nå? Så da, der har vi den. Skulle det være vanskelig det? Det blir sikkert vanskeligere senere. Oh, her var det lyst. Nei, vent da. Kanskje en av de andre kan gjøre det. Det er på en av dem den skal stå, eller? Sorry, pal. No dice. Oi, vent da. Vent da. Se nå. Der har vi en.
så må vi ha en med krefter. Oi, det var riktig. Nei, feil. Det var riktig. Tror det blir sånn. Man bare finner den neste... Den er bak der, ser det sånn. Hvor skal den stå da? Nei. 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 Der, vet du. Skal vi se, må vi ha en til da. Der har vi den, vet du. Den tror jeg kanskje skal være her borte. Nei. Skal vi se, der? Nei. Det er sikkert en lettere måte å finne ut her på, men... Det er denne måten jeg har. Der! Da får vi kanskje den, da. Ja, ja da! Åja, vi må sette inn alle brikkene, for da avslører vi hvor de der kristallene skal stå, sikkert. Skal vi se... Hello there. Don't be afraid. It's been many years since I last did this. Der var det. Se der. Nei, litt opp der. Der, nå har vi den, og så setter vi på den siste. Jeg vet ikke om det er noe vits nå, egentlig, men... Der er den siste. Skjønner. Sånn. Nei, det hadde ingen betydning. Men der ser man jo hvertfall hvor de skal stå. Den skal stå der. Ja, men jeg har gjort det, så det blir bra. I've not been called to man one of those recon towers. Oh, my vertigo couldn't take it. Oh, I'm getting queasy just thinking about it. Don't talk to me about recon towers. Okay. Det var nesten. Åja! Hæ? Skal vi se, hvis vi tar den der. Da snur vi de, ja. Ok, men vi må få hjørnene først, da. Den er fin å snu. Har vi alle hjørnene nå? Ja. Nei, blir den da? Nei. Og ja, på denne siden så gjør den dem sånn, og på denne siden så gjør den dem sånn. Hvis du steller deg... Der.
Her hjelper jo ingenting. Den du står på, den flytter seg ikke. Greit. Det er jo greit å vite. Skal vi se her. Nei, men da, det var jo feil. Er den? Nei, nesten. Skjønner, kan du hjelpe meg med... Ok, du snur hjørnene, eller... De der... Hva er det du snur igjen? Den. Ja, og så tar jeg den. Den tar vi liksom alle hjørnene. Tar vi den. Så bare tar vi den i midten nå. Der, ferdig! Blir ikke det riktig? Oh yeah! Jeg skjønte litt sent, men til slutt så. Jedda. Og der er det noe. Så kommer man dit da. Nei! Åh, jeg har dobbelthoppet med en gang, jeg vet du. Skal vi jo... Skal vi hoppe litt her? Sånn, vet du. En drill. Vi har en drillperson, har vi ikke det? Nei, jo. Den. Swap. Nei. Er ikke en drillperson det kreves? Jo, der. Hva slags merke er det der da? Litt vrient. Skjønte ikke helt, for jeg har ikke brukt den der personen noe særlig. Er det en kloss her? Her må vi ha en grønn.
Altså en Jedi. Nei, men... Åh... Nei, vent da. Skal vi se. Hvor skal den pøsen være? Der, ja. Skal vi bare ta den der, da? Nei! Åh! Kan du stå på? Nei. Jeg ser vinkelen på kameraet blir så dårlig. Skal vi se. Der, ja. Bare bytte fort til han, ja, når han oppi der. Det ble bra. Da har vi 20. 21, faktisk. Det er bra. Sånn, folkens. Håper dere skjønte litt hvordan man fikk de forskjellige tingene. An analysis of the plans provided by Princess Leia has demonstrated a weakness. Huh? A small one-man fighter should be able to penetrate the outer defense. Man your ships, and may the Force be with you. S-foils in attack position. This is Red 5. I'm going in. Right with you, boss. It'll be just like Beggar's Canyon back home. Fighters coming in. Point 3. Luke, trust your feelings. Åja, oh, nå er vi på. Ah, vent da. Ja da, det er styringen. Jeg er helt motsatt av det den skal være. Så den da, venn. Nei! Ah, jeg tok feil. Var det ikke her, da? Vent da. Er det mulig? Nei, men... Sånn, ja. Nå begynner jeg på å ta litt her. Trenger.
copies. Det var ikke bare nei, men det får bare gå seg til. Ja, der ja. Prøv å finne radiokanalen hvor hun puster vel. Jeg tar dem selv, for meg. Ja, sir. Ikke sånn vel? Dekk meg. Sånn gjør man det. Shoot the smaller exhaust loop. Ja da, jeg prøver. Men styringen er liksom fuck her. Nei, det var vel ikke den jeg skulle skyte på, men... Den er det, vet du. Tre av fire sånne. Ja da. Stemme i hodet. Great shot, kid! That was one in a million! Remember, the Force will be with you. Always. Signer. Autografen. Genialt. Hva med meg da? Nei, forbanna. Alle tar ut noen. Han skal ha medalje av nå. Genialt. Men der har vi alt fra New Hope, folkens. Håper dere likte det. Jeg kommer tilbake med nye episoder etter hvert, så følg med, så spilles vi. Selvfølgelig så må vi jo se på det her, hvordan det ligger an. Åh, det ble
True Jedi. Herlig. Noen av de er. Ja. En i hvert fall. Det blir jo free play senere også da. 2 av 5. Og karakterer er... Med medalje da. Ja. Der har vi det, folkens. Takk for denne gang. Vi spilles. Ha en superfin dag videre.